Bergenserne de er rett og slett slem med bilene sine. De tenker lite over konsekvensen av å ikke understellsbehandle bilene sine, som gjør at understellet på bilene ruster. Dette blir et stort problem, ikke bare for kunden og lommeboken, men det blir faktisk for miljøet òg på lang sikt. Det er rett og slett på grunn av saltet som de bruker på veien i dag. I dag er det ikke saltkorn som det var før i tiden. I dag er det en saltlake de kjører på. Og den er så sterk at det er rett og slett syre som blir brukt på veiene.